Vi får bjóða öllum að vera hjarta velkomin til henda sunnudag og evne som vi tosa om hvert í mæningi við lövunum. Sista sunnudag tosa vi Asjón Herrans. Vi vustu að hversu viktig til að við uppleva Herrans Asjón, hans er tjaver og hans er nærløyga, hvor god að vi velja uppleva hann. Og i dag kallar jeg þessa talo, áhaldandi upplýsing kraften og tænastni fyrir Herran. Áhaldandi upplýsing kraften og tænastni fyrir Herran. Nu, hvordan upplever vi så Asjón Herrans og hans er tjavere? Jo, det gjør vi det gjør en upplýsing, og det det som vi skulle ta oss om i det. Og dette er utrolig nøyot, det det som ikke avhaldende opplever andalige upplýsing, det har unga kraft og tænastni. Og også det til at tæna Herran og unga kraft, og tog er det som er veldig viktig, så i vågne at Herren skal løye okkom, og andre skal gjøre den livande, hvordan er viktig og nøyot det at livet og avhaldende upplýsing, at Herren upplyser okkom så vi kjenner hans herra Asjón, hans herra tjavero. Men lät okkom lukka fyrir sin atur fyrst og hitja hva vi det har tås om. Jeg har rönt av vust at Herren er den større og hever alt valde. Enda malen gods vi frelsene at vi kunne sutja hvor Herren og hva han gjer. David sier mitt landa såløs i salme 16 og vers 8. Vær vøyd med, god, du er sutja med sjål tjatt her. Hva er sjålet? Tja David, hva er det? Hvis vi fer ned i vers 11, så sier han det så løs nær, i 16, Salme 16, vers 11. Tu kun kjørs nær ved løsens, for i Asjón tøyne glede fullkommen. Løsela vi høyre hånd tøyne jo etter ræver. Sørst du hver løyve og den fullkomne glede løsens for i Asjón tøyne, vi høyre hånd tøyne etter ræver. Til Herren og vil løye sal okkara og inn i sin Asjón. Dette gjør han og gjør noen sitt år, og han gjør det gjør noen høyre andre. Vi kunne si at det er oppe hendt av maten, som David sier det i Salme 19 og vers 2. Legg mest til han sier det. Jeg skal takke Herren av ødlen hjertet av mine. Dette skal David alltid gjøre, og vi skulle se hvordan det øyne gjøre det. Men hvordan kommer vi til at takke Herren av ødlen hjertet av mine? Han sier, jeg skal takke Herren av ødlen hjertet av mine. Hvordan gjør vi det? Kun gjør ødl under tøyne. Kun gjør ødl under tøyne. Tøyne underversk som god til gjørst. Og her det også utrolig viktig at jeg merker til at jeg Herren sier at jeg skal kun gjør tøyne underne som jeg har gjørst. Så mener han ikke vi at vi skulle oppleve det samme som uskjelsfolk opplevde og tar til før i rom reihavet og tar tog ikke planer. Herren drukna i faro og i reihavnen og tar finne manna, himmelbrei nye og klæene slites, ikke på tammen. Hatta mynast ikkje vi, hatta det som vi skulle oppleva sjálve fysisk. Gud kan gjera det, men Gud til æsne gus til tjokken tøyr at han brukar den naturliga løyve, men vi kunne oppleva den løykavall. Gosse, vi er lesa. Han er kun kjørst okken, et undersøyn, ut tjokken sitt år. Ta vi lesa året som vi æsne har vært inn i, ta det at hele anden kan gjera det livande, han kan opplysa okken, som om ta vi lesa det i falskje for det gjitta landet, til som om vi var her. Og han gjør det vikommende sånn at det kan øyne brukes i akkurat løy. Og tog er det så alvarsomt. Herren kun gjør under skyene som vi får takke honom. Og da vi opplever dette, så leser vi det vers 3. Legg mest til hva som sier det i salmen 19, vers 3. Gledest og frøyest ut her. Lov sin kjenn navnet tog noen, tog en hakste. Herren allmåttur og iver ødlån. Da vi blir opplyst i kjøkken året og suttje ødl under hans herren, ta gledast og fruast vid ui herran. Sarstu, året gjer at vi velja kunne gledast og fruast ui herran. Hetta som tilbyan og låsonkor. Te som avhaldande lesa årgods og anden avhaldande løyer tei, hesi uppleva under herrans, så te gledast og fruast ui honom. Men tja taimon som ikkje avhaldande uppleva hesi upplysin, te kunne ikkje gledast og fruast i herran. De kunne de heller ikke leve et løy og tilby han. Sørst du ikke, samfunnet vi herren uløselig tenkt at året gods og høyleie andan. Hette er tve ting som utrolig viktig i akkurat løy. Ongen kan si, ja, men ondrene som vi leser og i Bibelen skriver for som nekken er en søyane. Ja, men til her høyleie anden kommer inn i myndene.
anden ikke bunden til tøy og sted. Han jo god. Tøy kan han gjøre sannlaga Guds livande fri okkon, så tar tala til okkara tøy og sted her og nu, bort nu som det. Trorst du hesson? Vil du heldur få en nudja biblia, nudja oppenbering om god? De som vilja fåva nudja oppenberingar, og heldur og halda biblian ikkje nok, de oppliva, man kan säga, ikkje harle andans upplösing til at de lesa Guds ord. Hetta sier jeg utan a blokka vi, om det så tungt a lesa biblina, bi harle andan upplösa til skriftene. Jeg kan säga at det vi visso, to først, ikke at halda skriften tung, og du får ikke halda hon ikke gå nok. Du får halda hon mer enn nok, ta jeg du velja lære etter. Ta vi suttja og oppliva under herrans skriften, ta leier andan okkon inn i frøye og glede herrans. Glede og frøye herrans en avvoksen av hvor herren og hva han gjør. Vi suttja her at herren god okkar avvoksen. Har du sett David sier her i salmen 20 og i fjøra verset. Futsjindar munir vujtja og fettla og genga til grunda hver fyre asjan tøyen enn fra træt. Futsjindar munir vujtja, fettla og genga til grunda hver fyre asjan tøyen. Herren en verløyke fyrir okkon, ta vid avhaldande oppliva hese opplysing som anden løyer okkon inn i utkjøpens utvår. Herren god blir vi kommand för okkon och i okkara dagliga liv. Vi kommer att känna till att han vi okkon och att Herren iver öllon. Ja, östen iver okkara omstövon och iver okkara fudgjenton. Ta kommer vi välja att känna att Herren vi okkon och i okkara liv. Ikke bara sånne det. Och att detta otroligt allvarsamt. Det så allvarsamt till okkon. Att vi upplever dessa upplysningar så vi kan glädjas och så vi kan fruvas, så vi väljer att känna hans verkar och lägga mest till att köpa någon avhållande upplysning. Inte till att er frälster och nu kan han leva, nej, är man upplever han som en process som vi och vi. Ofta har jag ju fått säga att vi har så lätt vi stora och till oss satt. Men kvart är lösningen på stora? Hur kommer vi ur ängest och stora? Hetta kom við eisini sucha og lögnin hjá David. Og tað sum nú er vísa til er fer inn kvær kemur velja stóran og engist og alt herfra. Kví hendir ta? Og tað sucha við og metliga vel við sonu 13 og við lesa frá vers 2. Hetta er eisini David. Legg meiki til kos David segir her. Han segir her sonu 13 vers 2. Kosu lunch festu bak leima me har. Og í allar ævir hvordan lønge først du å fjæle alle til fire med? Trobløsen til David her, at han kjenner det som Herren har glemt ham. Han kjenner det som Herren fjæler seg for ham. David opplever ikke asjen herrens, eller herrens nærvær. Så han sier, hvordan lønge først du å fjæle alle til fire med? Hvordan var David at han ikke opplever herrens asjen, eller herrens kjærvær? Kunne vi i det øsene, rannsaka okkur sjálfu og akkurat som David segir, kunnu vit vita om vit vel uppliva hans tjaveru og hans nervi okkar lífi. Nú, om det mögulegt, så det ótrúlega sant að leggja merki til hvussu det hendur. David vísir okkur her at hann veit at hans nervi ikkje meir. Hvussu veit hann það og hvussu kunnu vit vita það? Legg merki til Psalm 13, vers 3. Hvordan lunch skal jeg huse sturen i salen, engest i hjertan, det etter det. Hvordan lunch skal fudgjende gjøre seg sturen i meg. Tar du? Ta i vid, ikke livet i asjen herrens. Ta opplever vi det akkurat som David gjør her. Hvordan lunch skal jeg huse sturen i salen, engest i hjertan, det etter det. Hvordan lunch skal fudgjende gjøre seg sturen i meg. Hette alt kjærlig. Tui han ikkje opplever asjen herrans, eller hans ra tjavera. Ta vid heller ikkje opplever asjen herrans, ta huisa vid sturan og engist og hjersta okkara. Fudgjenden som kan vera imiski, fudgjenden som kan vera en ordentlig fudgjende, etter det kan vera imiski lussins strublagar, geras og staurir, og vi suttja ongalosht. Kvui?
tror vi det så naturligt. Vi sørger bare at vi tar man naturligt i egen. Og tror vi sørger at vi ikke på okkara omstøver. Og tror det, at man kan sige. Lækker mærkes, her ikke løsningen som tar fyrsta. Hvad gjør vi for i herren? Nej, hvad gjør han for i okkom? Hvad skal herren gjøre for i David og okkom, da vi styrer, og at trobløkene vekser okkom opp om høtte? Så er det til herren som skal gjøre nækka. Og vi leser her vers 4. Hikk nyer, sværa mer, herre god mun, løs opp eie munne, så jeg sovne ikke ui dejan. Hvad er løsningen, da trobløkene blev for større, og da engelsk kommer inn i okra løyf? Hvad er løsningen? At vi skulle be om mer, at vi skulle være gjerne mer tennas for herren, gjerne mer penger for herren? Nei. Hikk nyer. Hikk nyer. Sværa mer, herre god mun. Løs opp eie mun, så jeg sovn ikke det an. Videre atter her som vi begynner av. Løsningen herrens oppløsning. År herrens oppalde anden ikke bundet til tøyeste. Det ikke bundet til tøyeste. Herren kan til øyne hver tøy, da vi leser hans år og da vi opplever han, så kan halde anden som ikke bundet til tøyeste, han kan bruke hese oppløsning så vi kommer kjenne godt mer og mer og vi kunne kvile. Så nu løsning til hva løsningen oppe av styrer. Du en person som styrer nekv? Hever du nekva enkjest? Til naturen kjensla. Men hva skal du gjøre? Løs opp eiumene. Lær meg få til en opplysning så jeg kan kjenne til en tjaver så jeg kan sørge at du den største, du den hakste, du den som vimmer, ta feie eiene så det som Herren ser tingen. Det ometallig alvarsamt. Om at du god vil jeg hjelpe dere ned. Lær dere fære nyer av knøen og be etter at vi som kristen, vi som i Hebron, at vi eie okkara blir opplyst. Og at vi får disiplin til å lese ordet og anden gjør det livende, at vi får disiplin at komme sammen og bia og komme sammen om at utlegge ordet så vi kunne suttje under herrens og vil oppleve han i okkara daglige løyfe. Det helt fantastisk. Det underfullt da dette hender i okkara løyfe. Tog alltid at dette så fantastisk. Men legg meg ikke til øsne. Vi suttje øsne til at ordet ikke bonde. Årgods kan til øyne hverja tøy og til hverja som skal være kan alltid tala inn i okkara situasjon her som det Tøy leser i årgods kvendet så jeg kan bli opplyster og kan komme kjenne herra. Nå så får jeg ikke etter Paulus i 17. Timotheus er bra. Så 17. Timotheus er bra vi resten særlig tøy Paulus i Fenche i Rom og jeg har faktisk vært her som han mener at han er ute, han bor etter at dødja. Og omstøvende John og medtallet ringer, han vet at nu er tjenesten kommet at enda. Han vet han fra dødja. Men jeg lukker altså her og nekker anmenninger til Timotheus. Legg mest på som sier her i 17. Timotheus kapittel 2 og vers 8. Her sier han. Minst Jesus Kristus, som i risen oppfrehende deg, av at Davids etter evangeliet mønne. Vånen til Paulus er Herren Jesus Kristus. Og så sier han hva gjør, vers 9. Så sier han, jeg leser vers 8. Minst Jesus Kristus som er risen oppfrengende deg av at Davids etter evangeliet mønne. Som er løye ilt fire, løyka til hetta, at vera bonden som ildkjera med av. Så kjallte Paulus bare gjør godt. Han bare gjør godt i tennasene. Så det ikke så at han finner suksess i løven om han vil nekva penger, han blir ryker. Nei. Han stender her som en ildkjera med av. Som er løy i ilt fire, løyka til hetta, at vera bonden som ildkjera med av. Men det ikke så mye han sier. Vers 9. Men årgods ikke bonde. Kjallte om han bonden som ildkjera med av. For evangeliets skuld. Så han ikke bunden i andan. Hvor? Til årgods ikke bunden. Sørst du det? Til årgods som gjør at han kan oppleve asjon gods og Jesus Kristus tjavere. Tøy var Paulus fralser. Fralser var ikke tenkt at omstøvende. Nei, det var tenkt at årgods. Og det var ikke bunden, det var ikke bunden etter omstøvende. Og tøy dette så utrolig fantastisk. Hette atter av å omanfyre den naturlige kjenslene som Paulus hever.
Øyren skal være bensjen, han får være halshøtten, han får være dripen. Man kan si at han jo til han forratten, at han var romersk borger, tog blod han ikke krossfester, men han blir halshøtter. Peter ble nok krossfester. Men så ikke, jeg tror om han fyrt i årgås ikke bunt. Opplysning til hans løy ved Gjerda, at han kan mekna et stadvekk, at amina Timotheus, han kan stadvekk fortsette til hans tog, han litt opp om omstøvende, og gjør noe år, og hele andan, vi at oppliva upplösningarna och sådana känner han tjaver och gods. Jag vill kunna säga att han kommer nytta som heter han känner tjaver och Kristus här. Och lägg mest till hur han säger det i fjärde kapitlet i 17-10 kapitel 4, vers 6. För lägg mest till sig åren vi känner det väl, men det som vi läser det. Lägg mest till att det är mer som vet att han får att dödja. Det gör inte som att han är kätt upp på närkastens mat. Kvöj, tog han upplever upplösningarna. Han är fri gods. Han säger sådana här. 17-10, 4-6 Tog jeg vil langt og offraver, og tog inn i kommet jeg mer fra sted. Jeg vil strutt ikke og strøy, jeg vil runde skajat enda, jeg vil våren standant i trunn. Nå ligger rettviskranser mer til røyer. Herren, en rettvise dømare, skal djeva meg han hin det. Og ikke best mer, men også ødlo som har elsket åpenbering hans. Paulus hever elsket avhaldende hessa upplösning och som en dagliga liv. Att Kristus ska uppenberas i honom och fyra honom och så gärna till andra. Händan avhållande upplösning där avväxteren är av tärnasen till Paulus och nu är hon kommit att ända och ge som nuvarande ända hem. Nu ska han inte bara få upplösning av Kristus och köpa med andan och köpa med året. Nej. Nu kommer han väldigt uppenbarligen. Han säger inte bäst mer, men också till ödlån som har älskat uppenbarligen herrans. Nu ska Kristus inte bara uppenbaras till andan. Nu ska han sucha anled till anled. Han säger, jag vill det gärna för bostor likam vid höjma till herran. Det är en fantastisk samband. Det är det inte underfullt. Och det är det inte nejot för oss som är kristen att uppleva hesa upplösning. Dagliga och liv. Jag vill stänga upp här en liten lött och springa till som lörsta. Upplever du Jesu upplösning? Läs du på sår? Ständer du stäv utan liv? Läs du på sår? Kan du säga som dig är färre och som viken är färre och som mannen är färre att du kommer att känna mer och mer och mer och mer? Kärlek hata er avväxtren är att du när det tändas och utan liv. Efter gud så du kommer att känna hans ont och hur han är och hur han kan täva in i akra liv. Då är det så omätaliga viktigt och avvarsamt. Lät oss så färre in och i nödja testamentet och sucha ösen i hända samlagan hur så underfotlig han är. Nu, tjavera Kristus är och över ui Kristus är, jag stod jag färre in allt här. Jag har så ofta tog som det här. Det är otroligt nej att vi är i honom och Kristus ska uppenbaras i honom och så framvägs och så framvägs. Men jag vill gärna nu ända vi en fantastisk kontext i Hebreerbrevet kapitel 4. Lägg märke till vad han säger här. Hebreerbrevet kapitel 4 och vers 1. Vi till att vi nu har storan huvudspräst som är färgen i öppen himlarna. Jesus Sonur Guds, så lät jag honom hålla fast vid jottingen. Nu han säger det här på en, vi tar stålan huvudspräst, han är färgen djöken om himlen här. Det vill säga, han är färgen från himlen och han kom ner i hessa gör. Han kom ner i hessa gör. Och så säger han, hålla fast vid hessa jottingen. Nu att jotta, mestur att säga det samma. Det vill säga, att säga det samma som god, det vill säga det samma som året säger. Och hvis jag ska säga det samma som året säger, så må jag sucha det på samma mat som god. Och tog är det att jotta. Jag vill jotta Jesus som herra och vi är frälst och vi är äviga frälst. Men vi talar av fram att jotta till att säga jottingen att så vi blir upplyst för Herren Jesus Kristus. Han förut jobben himlarna. Och tog säger han vad gör det här i vers 15. Hebreerbrevet 4:15. Tog vi har inte huvudspräst som inte kan ha samkänsla vi vajglar åkara. Men en som är fröst av i ödlån är samma hos som vit tog utan synd. Och det är så fantastiskt. Vi har inte huvudspräst Jesus Kristus. Han var fullkomna, han var utan synd. Han blev gjort en synd för oss så vi kunde få fyrtjöving. Men så säger han, som inte kan ha samtjänst vid våra klockor. Det vill säga Jesus, han har ju oss, han har samtjänst
vi ta strui bærdei vi halte i okkar daglega løyve han hefur ausne samtjenslu at vi ikkje altui klar a vinna sigurin og vi fella og ímiskum tingum i av samtjenslu fyrir tikkun og jeg veit hvert det a vera og i hesum heime så her det ausne viktig at jeg mersi til at løsning som så ikkje at vi skulle røyne at livet et løyv utan sint du taklar rönnsi men løsning at vi at han hikker og ui okkur og sema vi okkur han hefur samtjenslu vi okkur og han ikkje bare vi skulle jota okkur a sint og røy som upp og fra vujare ta vi det a sinta så hessa samtjenslu hefa vi alla tøyna men så kjem dette versi her hette forrat som av til Kristus kom Jögn himlan nýra í jörna, hefur smakka deyjan, hann smakka frösningarnar, hann smakka röndunar, hann veit hvað við færi jögnan, svo dói hann út í að Golgata krossa fyrir okkar sindir, svo að við kunnum fá en fullkomlega, þeir sem frelst, þeir fullkomlega í Kristus Jesus. Það sind som ég gjörði, hún blei lögt að hann Jesus Kristus út í að Golgata krossa, hann dömdur fyrir muna sind, tói ég í Kristus Jesus fullkomlega, rattvissur. Og til ösning görst det att jag har fria ätgång till god. Där Jesus dör, läser det Matteus, är förhänt jag skrattna in i det allra höjligaste. Det vill säga, nu är det dig jag upprörs Kristus här. Vägna det som han har görst är ätgång till fri in i det allra höjligaste. In i det allra höjligaste till er är att uppleva Guds asjön. Han ser naver, närvaro, han ser tjaver. Og det det som så viktigt. Og tog det han säger här på vers 16. Lät jag och tog. Alltså, vill jag sen att tog att Kristus är utgörst och hur han är och hur det finns. Lät jag och tog vi dyrfe. Det vill säga, vi skulle ha dyrfe till att göra detta. Stod jag framför i hasätet majerna. Wow. Hasätet majerna. Nu är jag tog så mycket om att Herren är allmåttig. Han är suveräner. Tå som heter, hver trånen, hver hasaten til her som god styrer, han som styrer ødland, det finnes ikke en spør vi til å gjøre uten han vil. Lekk mest til hva han sier jo opp ned. Læt jo okken tog vi dyrve stå fram for jeg hasaten nøyner. Vi som frelst, vi har frie etkom, og nøye mest til å kjøpes. Alla tunnskan är det gratis, det är gratis. Det är inte för det som vi är, men det som Kristus säger. Vi har fria ägkan in i nöje hasat. Det vill säga att det är inte för det som vi har gjort. Och det är nöje hasat. Men är du inte frälst du, så kan du inte stå in för nöje hasat. Det är bara det som vänder vi och trygg var han Jesus Kristus. Men det som här var gjort, det kan du stå in för nöje hasat. Det vill säga, det är som Herren Jesus styr. Vad säger han? Vi lär oss vänner. Iron av for glimmels. Marriage i allt valdi og i himli og i jör. Tal sig han hefur et hasatte her som han styr. Han sigur, val signa i tid, styr her inn vi dirve, så vi kan komme inn og inn om det aller høyleste og inn her som Kristus og i andan. Og at det så metan viktig til nøy hasatte. Og jeg sikker øysen hetta, nøy hasatte ikke bare at vi kommer i bøen, men jeg sikker øysen at vi leser ordet og anden gjelder livande, ta oppleva vid nøye hasatet, ta oppleva vid han som styrer, han som ræver, han som hefur tidsi bostu ui okkom, han ui okkom, og tog etter så utrolig nøye okkom. Læt okkom til vi dirve stuja fram fyrir hasat nøyner. Hvor det så viktig at stuja fram vi dirve fyrir nøye hasatet? Og her det nek ofte sier, åh, nu det frelstor, jeg finnes ikke syndene fyrir kjeving, og nu kan jeg liva et halvat løy. Nei, det mest kan sier her, Lät jag kunde dirve stå fram för hasat nöjnar till asjön Guds, till asjön Kristus, till hans nerver, till hans tjaver. Hur är det så nejigt att komma här i bön och östning höjra han, tåsa till åkken och liva här i andan och vara här? Tui. Så vi kunde få miskon och finna nöje till hjälp av rattar tui. Nu tar han tåsa om miskon och nöje och hjälp av rattar tui, ta huxar han om Ta dagliga löyfe. Miskun till att klara ta dagliga löyfe. Och ta dagliga hjälpna och ge som dagliga löyfe. Och ge som heime som är nu livet i. Det är alltså inte om fyra djävulsan som är hänt öjnar för alla. Så att han säger att jag kommer dirvist att jag framför nöj har sagt det. Så vi kunde få miskun och finna nöj till hjälp av rättare tog. Så tog sig det om och ha dagliga löyf här. Men vid era dagliga löyfen är på att må vi stå framför nöj har sagt det. Vi har upplyst om han
oppleve hans nærvær, du ta for vidt miskå, og vi får nei, og vi får hjelp rettere tog, ut av noen daglige, ut av daglige streven, som vi færre tjøkne. Nå, jeg kattler i talene, hvor så viktig det avholdt han til å oppleve opplysning Guds. De som ikke avholdt han til å oppleve opplysning Guds, opplyst. De færre at liv i egnar styrst. De færre at røyna at strujast i egnar styrst. Tui det så viktig at stuja framfor nøy har sagt det. Tui her hjelpen, her signingen som god instur at djeva okkom. At det så ometallig olvarsam. At vi suttje han den samlagan ui okkara luiv. Nu, legg meg ikke til hva vi løser i salmen 16 og vers 11. Tu kun gjørs meg ved løsins, for i asjen tøyne gleden og fullkom. Tu kun gjørs meg ved løsins, for i asjen tøyne gleden og fullkom. Løsselen vi høyre hund tøyne, og i adler her. Og tu kun ut øysen sida, hette, vi kun øysen sida, lete okkom vi dirve støye inn fyrir nøy og hasatna. Tu her gleden, her løsselen, her njøtanen hvor god og tu movid avhaldande, atter og atter sådast når at avvøksten okra løyve tjaver han at vi kjenner at han vi fra kvila møyr og møyr i honom og fra liva og i hans gled. Og etter øst Jesus sier vi lærersvennerne. Han sier vi som lever det, vi som kristen til mynden vi i hans 15 vundtræg og grønene. En grøn i vundtrægene og hun må alle tøyne få saftene, alle tøyne få kraftene fra trægene selv. Så sier Jesus etter olvarsamme. Og dette mener han øyne mitt av daglige løyve. Han mener ikke vi at en tryggvann kan være skilder fra henne eller av. Men han sier, skilder fra mer kunne tid ikke gjøre. Og da mener han vi, jeg ser, daglige opplysninger. Han vil daglige vite at han vi i okra løyve. At det skal oppleves alle sammen og tøyene. Tøy det den største fadesen som kan hente for en tryggvann til at han ikke styrer avholdende framför nöja sätter. Du visst han inte står ju framför nöja sätter. Så upplever han inte att daglig och miskom och att daglig och nöjna och hjälpna och rattar tog. Tog är det så viktigt att vi suttjätar och upplever hettar och ökar löjfe. Du får äta spela spurning. Står du framför nöja sätter, sätter du dig ner och öppnar Guds år och säger Herre, är det framför asjan tog. Har det anden är ändå inte ju bostad. Han är fram från himmelen. Og han vil ikke bostad her i hjørnet, og hans oppgave at opplyse meg, så skal oppleve det, så jeg kan kjenne det i andre. Og det blir mer underfullt som tog vi, og mer for jeg vil lage mer til, at han avvøksten, han gleden, og ta for jeg vil også oppleve henne den ene kløyken, vi får vite, ja, men vi lever nytt løy, det er simpelthen på meg i hans, og på hans og meg i øynene. Da ånder ikke liv her, så får jeg vite å bli etter ferie, opplyse deg. Upplys dig, så tänk om du får sån upplysning, sån miskom, och sån maj, och sån hjälp rättare till och dig som inte är frälst, tänk om du inte födda maj. Är det en fantastisk maj som vill röj? Måste Herren välja sikt och nöd. Då säger Paulus oss det här som är så omätad och varsamt. Han säger det så oss när vi sätter någon kapitel 3, vers 16. Och Herren är ant. Och här som ant i Herren säger, här är frälsen. Sagt du? Herren är andi. Och här som andi herren säger, här är frälse. Vad säger Jesus vid ta samarska kvinna i Johannes 4, ta i hon spurte om man skulle tillbe i Jerusalem eller vi hända en brunn? Jesus säger något som är troligt allvarsam. Han säger, till lugga mycket om det vi hända en brunn eller vi i Jerusalem. Ta sån och tillbe, ta skulle tillbe och i anda och samlöga. Kan man han vet han säger det, anda och samlöga? Du säger att du håller i anden i några frälse. Ja, men kan väl inte säga att du håller i anden i frälse? Alla andan är fralse, då han upplyser okkom hur god det är och hur han är. Han är okkar fralse. Och då säger han oss det här, jag har lyssnat det verset ofta att läsa ena från trä. Och Herren är ante, 17 kring kapitel 3, vers 16. Och Herren är ante, och här som ante i Herren säger, här är fralse. Kvätt är okkar fralse. Men öll vid som ångfri anledde, avspeglat ord Herrens, vill ombrott till sån mynd, från dörd till dörd, som från Herren är ante. Den danska säger, vi förvändes efter det vi skulle. Det
til at alle anden åbenbærer Kristus. Kristus tjaver i okra løyve. Etter en forlater som alt tryggfande øyehava og alt skuld og liv. Og i troplasen bare at vi for opptidkjen, vi for opptidkjen i ting og i hesen heime, tog jeg og dere ikke tog at lese året og oppleve dette fralse, vi gjør og ikke tog at komme sammen og bia. Så tar vi bia med til andre østen, mig kvalt, na mig, ja mig kvalt, hva skal vi bia etter? Opplysning, opplysning. Hvis opplysningen blir, så får vi det akkurat som Paulus. Enda da han stod her og høtte skuld færre av, så hever han den ivnaturlige frien, han var et nufærre suttje herren Jesus Kristus, akkvetter underfolt av frelstrøm. Måtte herren sikre noen nødt til at han kunne bia sammen. Gå i mig færre, vi prøver så takk at dere fire. Opplysningene som årtøyt kan gjøre oss. Vi takker dere for at årtøyt livande og hever kraft. Da jeg har lært andre gjør det livande i okra liv. Gjør oss nøye, eller miskunn og nøye, og hjelp rettere tog. Læt oss være mennesker som stod framfor nøye hans. Ikke bare at vi er nøye og tar med mandla, men også i okra daglige liv, at vi takker året opp, og vi velger hittje etter tog, og bi etter at du har lært andre skal opplysa samlagene som vi vil kunne kjenne dine nerver og vil kunne oppleve til, så vi kunne oppleve dette frelse. Og så løsner kan dere tjenest av fyrt til blive i andens kraft, men gjør vi det ikke, så det en dag tjenest av. Jeg lukker deg som hun vært at de skriftlærte og farsier. Og gjør det alvarsomt i dere liv. Send denne vetjeng, først og fremst i mitt liv, i vil samkomne i Hebron, jeg vil velge om å kjenne til, jeg vil velge om å oppleve til. Og alle at mennesker venter vi i følgen og blir frelst. Vi byr om at du har det andre endre for deg. Hey. Gjør dere en dyrve, jeg står frem, og gjør dere en dyrve, og gjør dere en byr og fyrtøyme som ikke er frelst, at de må komme å kjenne til. Vi takker og priser til for alt. Og i Jesu navn. Amen.